Mikkel Maigård, kampen I Haugesund hadde på mange måter alt. Det ble høydramatisk på slutten her. Hvordan opplevde du overtidsdrama? Nei, jeg synes det var en morsom kamp å spille. Vi gjorde veldig mange gode ting I første omgang, og så kom vi litt ned og stå I andre omgang, og de Haugesund spilte en god andre omgang, og der slet vi litt med å få tak I ballen. Men vi jobbet oss likevel opp til 2-0, og så det fantastiske 3-2-målet til slutt. Det var en god følelse å stå med 3 poeng der. Man kan forberede seg på alt I fotballen, men akkurat der så det litt sånn øyeblikksgalskap som slår inn. Men du klarer å bruke hodet der, Mikkel. Du involvert, og du venter akkurat det riktige tidspunkt å slå inn ballen. Kan du si litt om de vurderingene du gjorde akkurat I de sekundene? Nei, men det klart, jeg vet når Salvi spiller på topp, da det han alltid på bakeste. Det handler om for meg bare å spille den inn I det området, og så vet jeg Salve han kommer først på mange av de ballene der. Ja. Men det var viktig å dra den over på venstre, sånn at du får lagt inn ballen på riktig vinkel. Hvis du hadde slått inn med høyre, så hadde det vært verre for han å hedde den ballen I mål. Ja, nå har jeg litt tidligere kampen skått med høyre derfra, gått inn I banen. Så det var kanskje det han forsvarsspilleren tenkte jeg ville gjøre, da. Og så dro han på venstre og fant Salve. Så det var deilig. Det snur fort I fotball, Mikkel. Helgen før så tapte vi på overtid mot Sandefjord, og da ble du litt syndebokk, hvis du kan kalle det det, med å bomme på straffe. Hvordan opplevde du den kampen? Det jo klart, det en kjip følelse jeg stod med etter den kampen. Og det mange som har skrivet masse ting rundt omkring, har jeg hørt. Jeg leser aldri sånne ting selv, hverken positive eller negative ting. Det gir meg ingenting. Så det handler om bare å komme videre fra en sånn opplevelse og slå tilbake så fort som mulig. Du bevisst på det at du ikke leser, du får med deg hverken medgang eller motgang når de skryter eller når de slakter deg? Nei, det mange eksperter rundt omkring hjemme foran TV-ene, så det gir jeg ikke så mye for. Jeg vet vi jobber med mange gode ting her, og gjør mange gode ting, så vi skal bare fortsette med det, og så vet jeg så snur det til slutt. Ja. Du snudde jo ganske fort, bare en liten uke etterpå, det var jo ikke noe bedre måte å reise seg eller revansjere seg enn å være involvert I alle 3 målene mot Haugesund, Mikkel? Nei, det klart det er en sånn type spiller jeg gjerne vil være, da. Være involvert I mål, både assist og mål, da. Så det noe jeg har jobbet med de siste mange år, og det kanskje det vi får mer og mer fram. Ja. For tallene viser at Mikkel Maigård på sine 29 kamper I Strømsko så har vært involvert I 27 mål, og det en pen statistikk. Ja, det høres bra ut, det kan jeg ikke klage på. Lykkes med det utviklingsmålet. Føler du selv at du kommer til din rett her? Ja, jeg synes det. Jeg liker rollen min. Å komme med I feltet, skape litt sjanse, slå litt innlegg. Og det vel noe av det jeg skulle jobbe med for å nå opp til det nivået jeg kommer på nå. Så det en god følelse. Har du tatt nivået raskere enn du trodde? Har du fått den rollen I laget du har nå raskere enn du trodde når du kom hit? Ja, det klart. Jeg hadde ikke trodd at jeg skulle stå som kaptein og med den statistikken der etter 29 kampe. Det jeg veldig stolt over, men jeg bygger på dag for dag, og vi har bra trenerteam som hjelper meg å gå på vei, og noen medspillere som gjør alle tingene litt lettere. Men vi prater gjerne om trenerskultur, og nå opplever vi at mange spillere har god fremgang. Hvordan synes du det her nå med fokus til gutta? Nei, vi har en god gruppe som veldig fokusert. Vi jobber mot samme mål alle sammen, og det synes jeg tydelig kamp til kamp. Så det noen ganger så har vi manglet den siste flyt mot Sandefjord, hvor vi har mange sjanser å slippe inn noen lette mål, men likevel jobber vi på å slå tilbake mot Haugesund I en vanskelig bortekamp, så det ikke lett å dra til Haugesund og vinne. Det helt soleklart at det ikke Hvis du vil peke på noen få ting som du føler at du har utviklet deg mest på siden du kom hit, hva det? Ja, det alltid vanskelig å snakke om seg selv, men det vel det offensive spillet. Å ta de siste sprintene inn I feltet, fordi det der kampene avgjøres. Jeg har tidligere vært en god possession-spiller, men det er ikke et flott spill man vinner kampe på. Så det vel kanskje den siste tredjedelen jeg har blitt mer kynisk. Og som kollektiv, Mikkel, har gjort en del endringer både før sesongen og I fjor sommer. Føler at nå enda flere med på spillestilen og det vi prøver å utvikle her? Ja, det klart. Jo mer tid som går, jo mer kommer vi inn I spillestilen til Henrik. Og,
og de nye spillerne som kommer inn vet akkurat hva de skal gjøre også. Og vi ser selv om vi får tre skader mot Haugesund, så har vi noen gode spillere som kommer inn og gjør en forskjell også. Så det er veldig betryggende. Så er det noen dager til ny match Viking hjemme på lørdag. Hvilken tanker har du rundt det oppgjøret? Nei, det kan jeg glede meg til. Vi tappte i fjor mot de, så vi har en revanse der. Så nei, vi skal ta med oss de gode tingene fra Haugesund, og så forhåpentlig har vi tre poeng etter lørdag.